Action! Jeg har en ny jente her som lurte på om du ville se på. Jeg er rimelig usikker på om han egentlig er i stand til dette, men vi kan få se. Ja vel. Da får vi prøve å ta opp igjen da, og se om han er klar for det. Jeg har en ny jente heller som lurer på om du gadd å se på. Jeg er litt mer usikker på han, for han er litt mer uerfaren. Ja vel. Da får vi ta på den, og så får vi se om han er klar for å være med på noe skoing. Da Petak. Ja, det var voldsomt dramatisk det var. Det var skitt om vannskapen der. Nei, men du, sånn har de vært på alt mulig. Så gjør det en dag, og neste dag så er det bra. Han virker jo litt anspent, men han vil nok være videre, og så trene litt mer med han, kanskje, men... Call me Chris. Skal jeg se, nei, helt gæren, klin gæren.